Hallo, det er Tore. Hei, Toremann. Det er søstre de som ringer deg. Hallo. Hei, Trude. Er alt vel? Alt vel og alt vel. Jeg har jo mitt å strive, jeg da, vet du. Ja. Jeg hadde et polsk TV-team på døra her forrige dag som skulle lage en dokumentar om meg. Så det var litt moro da, helt til jeg skjønte at de ville lage pornofilm med meg i hovedrollen. Hå? Det var ikke så moro, Tore, så jeg fant fram den gamle voldsalarmen min, vet du, den som jeg fikk der var sammen med Steffen, husker du det? Mm. Ja, så polisen var her på 5 minutter da, da hadde jeg allerede gasset med peppersprayen min, så ja, jeg har litt å strive med jeg også da. Herregud, da går det bra, eller? Ja, det går så bra at det. Jeg tror ikke jeg hadde taklet en grupperape akkurat nå, altså. Det kan jeg ikke si, Tore. Nei, men hvor var Ømeren da? Nei, han var jo ikke her, han da, selvfølgelig. Herregud, tror du han skulle kjøre 2000 iPodder over grensa for en kompis? Ikke spør. Jeg visste ikke han var så glad i musikk, jeg, Tore, mann. Fikk et par tre stykker han før han dro, da, vet du. Ja, du er sikker på at det ikke er 20 gods, da, Trude? Nei, det har jeg vært jævla klar på. Det har jeg sagt inn, Tore. Ikke noe 20 gods innenfor disse fire vegga. Ellers har jeg lovet å kappe pungen han med en sløv t-skje. Så da må jeg jo regne med at tyrkeren holder det han lover. For så vidt jeg har klart å registrere, Tore, mann, så er den visne tyrkepølsen som slapper rognpåsene kjæreste han eier. Ja, så går det med det der radioprogrammet litt opp på RKA, Tore. Jeg har prøvd å høre på det, men jeg klarer ikke den jævla musikken. Det er bare donk, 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 donk hele døgnet. Og så synes jeg egentlig ikke at det er noe morsomt i det hele tatt, egentlig. Men nå er jeg bare ærlig, Tore, mann. Det må du respektere, ass. Ja, det er jo greit, da, Trude. Men hva er det du synes er morsomt, da? Ja, spør du hva jeg synes er morsomt? Jeg liker luringen på Radio 1, hvis du spør. Tommy Stein er morsom. Alt med stand-up, egentlig. Just for laughs på TV 2. Alt med skjult kamera, synes jeg er gøy. Jeg skjønner. Jo, det var det jeg skulle si, Tormann. Jeg har blitt gravid igjen. Ja, gratulerer da. Ja, takk skal du ha, men jeg tenkte å fjerne det i dag. Så da tenkte jeg å skulle ned på Volvat for en utskrapning, og så tenkte jeg å ta og fjerne en 10-12 føflekker som jeg har på ryggen samtidig da. Ja. Da tror jeg det er 7-8 ondarter av dem da, så jeg lurte på om du kunne kjøre meg så at jeg får slått 2 fluer i en smekk. Ja, både abort og fjerne føflekker, det kan jeg sikkert. Når er det vi drar da? Nei, det blir i 4-tida, så jeg får ikke kjørt bil i dag. Jeg vet, jeg tok et brett med barbital og en halvflaske jeger i frokost, så jeg begynner å bli litt surret. Men hvis du kjører, så kan vi kjøre innom drive-truen på Mac-en. For jeg har noen gavekort på Big Mac-menyer som jeg fikk av Staneren nede på hjørnet. Ah, herregud, han tror han skal få dyppet han i meg da, vet du. Men jeg har sagt det til henne, jeg er ikke noen burgerhore Stane, faen, sa jeg. Nei, det er fint, jeg trodde. Jeg henter deg i 3:30 da. Tore, mann, du er en engel, Tore. En skikkelig, skikkelig engel sendt fra himmelen. Hadde du ikke vært broren min, så skulle du fått en skikkelig belønning hvis du skjønner hva jeg mener, Tore. Ok, Trude, da ses vi etterpå. Ah, jeg er så glad i deg, vet du, Tore, mann. Du er broren min, du. Jeg er glad i deg, jo. Ah, jeg er så glad i deg, vet du. Ja, vi skal se på. Ha da, Tore, mann. Ha da. Ha det.